Jeg vurderer å ta en tur til Gol til helgen. Jeg tror det blir gøy. Jeg tror det. Postkasse.
30. To venstre minus over krøn. Fem venstre. Her er fem venstre, ja. 80. Fire høyre over lite krøn. Åh. Fader. Sånn skjer. Skal du... Der, ja. Kristian. 30, to høyre pluss. 30. Krøm, tre høyre. Kort, fem venstre. Fem høyre. Hold venstre over krøm. Kort, venstre. Fire høyre over gupp og krøm. 30. Tre venstre over krøm. Varning. Krøm, omgående to venstre. 30. Fire venstre over gupp. Fire høyre halvlang. Varning. 20 omgående to venstre minus. 80. Tre venstre over krøn. Ja, 50. Kort fire høyre. Varning. Omgående to venstre. Åpne. Nyper to minus. 30. Fire høyre over gupp. Fire venstre over krøn. Fire høyre. Tre venstre. Fem høyre. Varning. Kort tre venstre. Omgående en høyre. 30. Tre høyre minus. To venstre. Halvlang. Åpner. 100. Fire høyre minus. Fem venstre halvlang. Varning. Fem høyre omgående to venstre minus. Halvlang åpner